Da står vi her utenfor Trondheim-flyet. Nå skal vi opp der, opp til Fosen, og slå sammen to kommuner. Det jeg vet om Ørlandet at det en svær halvøy som strekker seg fra omtrent Overhalla opp i Namsos og hele veien helt ned til tuppen der ute. Ørlandet flatt, ja. Der har vi det. Ørlandet flatt, og Bjongen kupert. Nå er det bare sekunder før vi på vei her, og da skal vi lage masse leven her. Nå har jeg kommet overalt til Norges land for å slå kommuner sammen. Jeg føler meg som en ordfører eller konge. Har du lekt det langs din vei? Da plukker jeg ned med mine hender, så fører vi den deg av sted. Når minnet ditt lyst i fred. Jeg ønsker jeg hadde liten venn, en liten søt og lurvegen. Jeg syns at en liten hund fin, men det syns ikke pappa min. Keep on rocking in a free world. Keep on rocking in a free world. Hallelujah. Det var bra det her. Det var artig. Ikke sant? Ja. Det var glimrende. Kjempebra. Glory, glory. Hallelujah. Det var en opplevelse dere her, det må jo fortsette. Ære være Bjong Sparebank, det finnes ikke en nykar. Det var helt rått, det var kul slutt. Takk for oss herifra Bjong og Ørland. Nå er det over her, men folkens, det har bare så vidt begynt. Vi ses til neste år.